Vi skal ikke vise fler fra Belgia, så vi kan røpe at de blir nummer 7 til slutt med totalt 19 teilende feilpoeng. I det vi hopper over til jenta som satte nullen for Schweiz i første omgang. Schweiz som nå jakter gode poeng her, de tar jo poeng. Jannika Spronger var feilfri. Det siste laget ut nå, tredje rytterne, og ja, greier du å gjøre som Nick Skelton og Jannika og sette dobbelt null. Hun rir på en fantastisk hest, Palobé Dalong, en tiårig valak. Etter Palobé du Roy, dette var jo parret som ble nummer 4 i den store Grand Prix i Paris. Vi har vist dem her på Eurosport mange ganger. Meget dyktig rytter. Hesten, som jeg pleier å si, har minst et øye i hvert bein. Disse to passer hverandre som hånd i hanske. Hesten har aldri kvaliteter. Og jenta, hun så kald under hjelmen. Se hvor forsiktig denne her er. Se måten den trekker opp, bruker skuldrene på, trekker opp og kvikner ping av bakken, bruker den nødvendig tid i luften. Og gjør seg ferdig i sprangene sine med bakparten. Meget, meget bra det her. Lukter. Lukter godt. Ser steget langt ute, Jannika. Her ser dere litt av det jeg mener med talentfull rytter. Hun har så fin følelse med det hun gjør. Så vanvittig godt øye. Hun ser så langt ute fra hvor hun er. Hvor hun skal plassere hesten, det betyr at hun har et godt øye, hun kjenner hestens galoppsteg. Fantastisk bra. Det går mot dobbelt feilfritt, og det gjør hun. Det dobbelt feilfritt for Jannika Spronger. Og sveitserne jo da selvfølgelig veldig, veldig fornøyde. De kan greie altså å snappe seieren her fra Frankrike på hjemmebane. De har et meget sterkt lag her, Schweiz, som også er ute og jakter topppoeng. 6 feilpoeng, og de leder konkurransen. Den var viktig, Jannika Spronger. De har igjen for øvrig Pius Visser og powerplay på siste etappe.